had enough of heartbreak and pain. Had a little sweet spot for the rain. For the rain and skies of gray. Hello, sunshine, won't you stay? Vakkert sunget av Torunn Landre, som er noe så sjelden som både psykoanalytiker og vokalist. Vi skal høre mer fra henne siden i dag. Og hun ble akkompagnert vakkert av Gjermund Simonsen. Bruce Springsteen, han vokste opp som katolikk. Han trådte sine barneben i en menighet som heter St. Rose of Lima. I biografien sin Born to Run så beskriver han disse her, denne oppveksten, den katolske oppveksten, ganske betraktelig. Senere i livet så har han sluttet å praktisere, forteller han. Men, og han sier, once you're a Catholic, you're always a Catholic. I don't participate in my religion, but I know somewhere deep inside, I'm still on the team. Og det liker jeg så godt. Og man tror om ikke mange mennesker i dag kan kjenne på akkurat det. Ja, denne utgaven av Årets seil, altså Seil 2022, den har som tema sekularisering av fortryllingsprosesser, som vi kaller det, og også refortryllingsprosesser. Altså hvor sekulariserte er vi egentlig? Og de inneholder artikler av teologer, forfattere, filosofer, både innenfor våre egne katolske kretser og miljøer, og også utenfor de som vanligvis kanskje sogner til våre miljøer. Nettopp fordi at Seil er et utgivelse som vel har som en av sine formål å også kommunisere med kulturen og samfunnet rundt oss som befinner oss i den katolske kirke. Det er altså et utgangspunkt i avfortryllingstesene til den kjente tyske sosiologen Max Weber på begynnelsen av 1900-tallet, og diskusjoner ut av dette. Og vi ender opp med å vise også hvordan religionen og troen fremdeles er høyst levende, både i kirken naturligvis, men også i kulturlivet rundt oss, i skjønnlitteraturen, i kunsten, i musikken og så videre. Ja, jeg skal si litt om ambisjonen til Seil på lanseringen i dag. Gripe litt tilbake til 2012, når vi startet. Da var vi redaktører så frimodige at vi kalte tidsskriftet et tidsskrift for katolsk humanisme. Det er jo et litt komplisert begrep som mange har misforstått, men vi har prøvd å forklare det gjennom flere nummer, og egentlig så handler det vel om å utvide på en måte perspektivene for hva det vil si å leve som kristen, katolsk kristen, i dag, i det ettermoderne og i pluralismens tidsalder. Så vi prøver på mange måter å sette katolsk tro inn i en større sammenheng som står i dialog med både kulturen, filosofien, litteraturen og så videre. Når vi startet opp, så var det akkurat på den tiden at tidsskriftet Sankt Olav ble lagt ned. Så det var på mange måter vårt mandat fra biskopens side å føre videre den tradisjonen. Og samtidig så var vi mange katolske lærere, og både vanlige lærere og høyskolelærere og universitetslærere, som ønsket et medium der vi kunne publisere tanker om katolsk tro og tenkning. Hvilken forskjell utgjør Seil? Det er jo et godt spørsmål. Det er jo vanskelig å svare helt sånn presist på det, kanskje. Men det er jo et årsskrift som er ganske unikt, både i norsk og nordisk sammenheng. Og som ikke har en veldig stor leserskare, men vi vet at folk leser Seil og har utbytte av det, både innad i den katolske kirke og også, hva skal jeg si, utenfor. Både
andre kristne, også folk som ikke nødvendigvis regner seg som religiøse, men som er interessert i katolske perspektiver på kultur og samfunn. Og særlig, altså, vi får tilbakemeldinger fra folk som opplever at her er det stemmer som kommer fram, som de ikke møter, i hvert fall i den formen, som mange andre steder.